I denne leksjonen skal vi ta for oss bruken av de to fortidene passé composé og imparfait. Noen ganger kan man kanskje være usikker på om man skal bruke passé composé eller imparfait. I det følgende skal vi prøve å klargjøre når vi skal bruke passé composé og imparfait. Fransk passé composé tilsvarer norsk presens perfektum, men brukes ofte i setninger hvor vi på norsk bruker preteritum. Passé composé brukes mye oftere på fransk enn presens perfektum på norsk. Vi bruker passé composé for å uttrykke at noe har skjedd på et bestemt tidspunkt i fortiden, og eller at handlingen er avsluttet. For eksempel, Louis XIV er né en 1638. Vi bruker også passé composé for å uttrykke handlinger i fortid som er avgrenset i tid. For eksempel, l'hiver dernier, mon frère est allé en France. Vi bruker også passé composé for å uttrykke inntredende handlinger, altså noe nytt som skjedde mens noe annet foregikk. For eksempel, je dormais quand le téléphone a sonné. Imparfait på den andre siden bruker vi for å beskrive noe. For eksempel, le soleil brillait et tout le monde était heureux. Vi bruker også imparfait for å uttrykke varighet. For eksempel, pendant les vacances de Noël, la neige tombait sans cesse. Vi bruker også imparfait for å uttrykke gjentakelse, eller at noe var en vane. For eksempel, mon grand-père lisait toujours le journal avant d'aller au travail. Og vi bruker også imparfait for å beskrive en pågående, uavsluttet handling. Altså en handling som pågikk da et eller annet skjedde. For eksempel, hier, quand Paul jouait au foot, il se foulait la cheville. Passé composé er handlingsdrivende, og handlingen har en tydelig begynnelse og slutt. Handlinger som uttrykkes i imparfait har ikke en tydelig begynnelse eller slutt. Dette ser vi tydelig hvis vi sammenligner to setninger. En med bruk av passé composé, og den andre med bruk av imparfait. De 2005 à 2010, j'étudiais à Nice. Her er tidsrommet tydelig avgrenset til 5 år, og verbet står da i passé composé. I setningen avant, j'étudiais à Nice, derimot, gir ikke tidsuttrykket avant noen tydelig avgrensning av tidsrommet. Og verbet står i imparfait. Det samme ser vi i setningen pendant 3 ans, j'étudiais l'espagnol. Også her ser vi at tidsrommet er tydelig avgrenset. Det er det ikke i setningen à cette époque, j'étudiais l'espagnol. Noen ganger kan tidsuttrykk hjelpe deg med å avgjøre om du skal bruke passé composé eller imparfait. Uttrykk som for eksempel un jour, soudain, tout à coup, d'abord, puis, hier er punktuelle. Det vil si, de angir tydelig når handlingen fant sted. Handlingen er avsluttet i et tydelig avgrenset og avsluttet tidsrom. Andre tidsuttrykk, som for eksempel tous les jours, chaque jour, en général, autrefois, osv., er beskrivende og angir ingen tydelig begynnelse eller slutt for handlingen. Noen markerer også at noe pleide eller hadde for vane å skje. Da håper jeg du har en bedre forståelse av bruken av passé composé og imparfait.